nestleder Ørjan Hjortland. Du har vært på høring på Stortinget angående statsbudsjettet for 2024. Det var ganske klare tilbakemeldinger du ga politikerne. Ja, i dag har vi vært og understreket det alvoret som vi opplever, og som ikke minst våre politiledere er ute og forteller om. Det er en alvorlig situasjon for norsk politi. Vi står i en sikkerhetspolitisk situasjon som vi aldri har vært i før, og en kriminalitetsutvikling som vi aldri har sett slik tidligere. Og bemanningen i norsk politi går ned. Det er alvorlig. Men politikerne skryter at de har lagt 2 milliarder kroner ekstra i statsbudsjettet. Er dette bare løgn? 2 milliarder ligger der, men 1,5 milliard er allerede brukt opp, bare på lønns- og priskompensasjon. Og da står vi igjen med 500 millioner, som de i prinsippet har øremerket. Problemet er at de 500 millioner har de brukt 2 ganger, fordi at allerede i år så går vi med et merforbruk på nesten 500 millioner. Så her bruker man penger 2 ganger. Hvis de ville gitt ett konkret råd til politikerne om å legge mer penger i potten på, hva ville det vært? Nei, nå i dag har vi vært så tydelige som vi kan. Norsk politi er kjempeunderfinansiert. Det må et enormt løft til for norsk politi. Og vi har foreslått at man nå må sette ned et politirolleutvalg sammen med Parat og NTL. Der man må se på politiet, hva er det egentlig politiet skal levere på, og hva er det reelle behovet. Så må man ha en langtidsplan for dette. Tror du på gjennomslag? Ja, nå håper jeg virkelig at politikerne våkner og gjør det før det er for sent.